короля Трельского ратриса скондена. Трельском? Ау! Антрельский князь, а? А, дева гутен сега. Ja, han måtte nå være fra Trysil, han. Se, han het Knut. Nei, men det ikke noe slarket og romsig, han har vært gjennom støver nå. Det var etter at Olin har kløpt tån i grunn, det er. Nå er det klart for 50, med svart. Vi er program i Årsjø. Kommen, kommen. Ja, dette blir nok en liter enn. Det var mye sterke navn, gutt. Rivsara, Finland. Nei, gjø, gjø. Det plasserer en Per fordelaktig oppi der, han. Jo, han Per sitt helt fram i kanten der, han. Klar til start. Klar. Ferdig. Kjustart. Nummer 25. Og hvordan er dette? 25. Ja, kunne jeg ikke tenke meg det. Det er en tilsetting. Men så Kara prøver seg noe med fangstikker hele tiden. Ta disken! Klart i start! Klar! Ferdig! Gå! Ligger og basker på det mål der. Nummer 11. Det er Anne-Marie fra Darsbygda, det. Nei, nei. Så uheldig en annen var i gang, da. Men åkken vant 50, da. Sæter den i mål. Ja, så ble det Nordøsterdør, da. Ja, nå blir det nok fett på sæter den i mål. Ja, i dag er det morsomt å være nordmann, gøy.